er ikke lenger sant. For i kveldens show dukker nemlig den 64 år gamle hotelldirektøren Arthur Granerød opp som den verdensberømte Luciano Pavarotti. Programmet blir presentert av Norske Gram. Velkommen til Stjerner i sikte med programleder Jahn Teigen. Det er fredag. Det er Stjerner i sikte. Juryen sitter klar for å gi sine kommentarer til kveldens fem deltakere. Vi går rett på sak. Første jente. Hun er 24 år. Hun kommer fra Sandstrand utenfor Harstad. Hun heter Nina Sørensen. Ja, ja da, ja da, ja da, ja da. Du ble ikke så sliten av å gå opp hit? Jeg ble litt sliten, jeg må innrømme det også. Ja. Sandstrand, hvor er det langt fra Harstad? Det er 4,5 mil sør for Harstad, det er på fastlandet. Mm. Mm. Fisk? Liker du fisk? Nei. Ikke? Nei, fisk. Du, det forstår jeg ikke. Altså, jeg har turnert mye opp i nord, blant annet, og det er veldig mange som ikke liker fisk. Det er jo fantastisk god mat. Syns du? Ja. Nei, altså, jeg syns ikke det, altså. Hvis du har... Du kan tenke deg at du er 3 år. Ja. Nei, jeg er ikke 3 år. Nei, men du kan tenke deg at du er 3 år. Han prøver, jeg går ikke an det. Ok, du prøver å tenke deg at du er 3 år. Så setter du opp med middagsbordet sånn, så ligger det et fat, ja. Altså en ur, et hode, ja. Lyser imot deg. Stygt. Ja. Ikke noe godt. Nei, nei. Det har vært verre hvis det hadde ligget en hel ku oppe på fatet. Ja. Men Nina, du er positiv, snill, forferdelig snill, omtenksom, ivrig, latt, blid, tålmodig, barnslig, egoistisk, sta, følsom, kreativ, musikalsk, klovn, nesten sporty, mørketidsdepressiv, dumsnill, naiv, jordnær, en drømmer, kjærlighetssyk, TV-slave, PR-kåt, sprø, gal, tøff, feig, impulsiv, ærlig, god venn, overtroisk, poetisk, ekshibisjonist, intelligent, det vil si du er unik. Hvilke av disse egenskapene føler du deg mest hjemme til? Jo, altså det må vel være det her med intelligensen, sant? Jeg mener, kun et intelligent menneske kan innse at alle de tingene som jeg har klart å innse, ja. At jeg... Ja, ja, men jeg føler at du er... Men du har sagt også at når du spiller gitar og piano og synger, det er liksom det du har lyst til å gjøre. Ja. Men så sier du at du er veldig utålmodig, og du får aldri gjort ferdig noe. Hva kommer det av? Det er litt rastløs. Jeg er veldig sånn... Jeg er en perfeksjonist, altså alt skal være så bra, og så er jeg ikke flink nok, liksom, så... Ja, men da blir man jo aldri ferdig med noe, da. Nei. Man må liksom ta sjansen på å begynne... Man begynner jo i 8. divisjon i fotball, og ja. Så ser man kommer oppover. Ja. Men du har kommet langt allerede, for du sitter jo her. Ja, vi blir aldri ferdig med dette intervjuet. Nei, vi kan jo sitte her i timen. Vi kan jo sitte her i timen, så viser vi. Men du sier at det å herme etter noen, det er en rar måte å bli stjerne på. Ja. Men er ikke det alle gjør? Alle hermer jo. Nei. Vi hermer etter foreldrene våre. Ja, når man er helt ung, ikke sant? Ja. Men når man klarer å finne ut hvem man selv er, så... Ja, men du har vel ikke funnet ut... Jo, jeg har det. Ja, hva slags menneske er du da? Nei, du har jo lest opp hva jeg... Jo, jeg har forsøkt det, men altså... Du, ja, men du er enda ikke ferdig med å lave sanger, eller? Nei. Her kan vi sitte og snakke og snakke og snakke, men du har egentlig kommet for å synge. Og hvem skal du være? Jeg skal være Amanda Marshall. Nina Sørensen som Amanda Marshall!
cross, it is a choice. I cannot help but hear his voice. I only wish that I could listen without shame. Man skal få litt sånn skjelven i spenning i kroppen. Ja, det er litt sånn deilig svette. Ja, det er godt. Her sitter juryen, skal vi se hva de kan si for noe. Arild? Ja, Amanda Marshall. Et av de utallige stjerneskudda som popper opp for tiden på kvinnelig poprock-himmelen. Joan Osborne, Alanis Morissette, det kommer mange etter hvert. Jeg gjorde et intervju med henne for ikke så alt for mange måneder siden. Jeg kan fortelle at hun avslørte seg som en meget samfunnsbevisst ung dame som hadde masse glupe tanker og tenkte mange tunge tanker opp i hodet sitt. Jeg vet ikke hvordan det med deg, men jeg så på scenen også den gangen. Det kunne kanskje... Jeg tror det kan virke som at hun er hakket villere enn deg på scenen hvertfall. Jeg vet ikke hvordan det privatlivet ditt. Men Grete, det du som skal ta det som vesentlig her egentlig fra vår side. Røsten. Ja, altså røsten. Jeg må bare si at det er først og fremst en veldig stilig sang du har valgt, og du klarer å synge den låten. Når det gjelder stemmelikheten, så var det også veldig fint.
Du har kanskje litt sånn litt dypere klang enn originalen, synes jeg. Og fint uttrykk på scenen, kanskje jobbe enda litt mer med det, så blir det veldig bra dette her. Takk skal du ha. Det var fint. Ja. Ja. Knall. Vi takker Nina Sørensen som Amanda Marshall. Fra Nord-Norge til Sør-Norge. Hun fra Kristiansand. Hun 24 år gammel, og hun heter Arranca Tacas! Ja vel! Ja vel! Ja vel, ja. Du, Arranca. Arranca, det var et fint navn. Ja, det ungarsk, så det litt spesielt. Hva betyr det for noe, vet du? Gullet. Gullet? Ja. Gull er faktisk en sand. Ja. Du, hvordan ser du, for hvis det kommer en inn i forretningen din, så sier hun du, jeg må klippe meg. Hva slags sveis, hvordan skal jeg, kan du bestemme liksom hvordan? Altså, først må man jo gjerne se litt på kunden, og finner ut liksom hvilke fasonger en passer da, etter ansiktsform. Og... Du ser ikke på kunden om han har nok penger til å betale sånn? Nei, det gjør ikke det. Hva slags form har jeg liksom, hvordan, er det ordentlig jeg har nå? Den er veldig bra. Mm. Ja, det er hyggelig. Men du har en gang i huset, jeg har fått høre en del ting om deg, skjønner du. Uh-huh. Du skulle leie en leilighet. Det skulle jeg, ja. Det var liksom første steget da, alene. Ja. Og så skrev du kontrakt. Ja. Betalte husleien. Ja, jeg betalte de første avdragene. Ja. Og så? Og så stakk jeg. Ja, for at du var ned i kjelleren og tittet litt der. Ja. Jeg var der en natt, og da var det, jeg hadde litt sånn angst for krybdyr da. Så det var en del av de, og så fikk jeg ikke noe hjelp av han da, som jeg leide også. Nei. Nå skal du vandre opp de flotte, magiske steppene. Og hvem skal du være? Madonna! Arranca Tacas som Madonna!
Ja vel! Det var mye gøy. Det var gøy, ja. Du har fått en sånn liten føflekk og... Ja, må til det også. Ja, virkelig fin. Du, juryen, de skal si noen, et par ord til deg. Du klarer det? Ja. Det noen, har du fått noen sånn kritikk fra noen, eller kritikk, men er det noen som har fortalt om du er flink eller ikke er flink? Før? Jo, jeg har hørt det. Jeg synes det synger bra. Hva er lettest å ta, liksom? Hvis noen synes du er litt dårlig, er det lettere å si noe da? Ja, kanskje det. Mm. Kan du forsvare deg litt, vet du? Ja. Hvis, hvis alle sier at du, bare, du er kjempeflink, er veldig flink, flink, da kan de liksom bare så, ja, jo, takk. Jeg vet liksom ikke hva du kan si. Men i hvert fall, nå skal vi se. Grete? Ja. Ja, Madonna spiller jo på veldig mange strenger, da. Og det, jeg ser du har smykker og diverse ting på deg. Og hun driver og danser og styrer på, det gjorde du. Har du, danser du mye når du synger, Sanelle? Nei, det, jeg har aldri danser. Nei, jeg kan tenke meg at det er litt vanskelig, for det tapper så mye energi. Når det gjelder stemmelikheten, da, så har Madonna litt sånn potetaktig. Jeg vet ikke om du skjønner hva jeg mener. Det mangler litt, hvis du skal tenke likhet. Mm? Spise mer poteter? Ja. Ari? Ja da, Holiday, den ultimate sommerferielåta for alle som var midt i tenåra, sånn midt på 80-tallet en gang. Bare Gud tror jeg kan vite hvor mange som hadde sin seksårige debut til tonene, disse tonene her sånn. En gang på den gangen. Jeg tror nok, jeg synes det kanskje virker som at du innemellom er nødt til å konsentrere deg litt for mye om bevegelsene. Det er veldig vanskelig å synge klart og rent og tydelig samtidig som du skal gjøre alle bevegelsene. Madonna greier det ikke selv heller, sånn, for hun er kjent for å bruke fryktelig mye playback. Men hun funker veldig godt på scenen allikevel. Og jeg tror nok vi må si at det er nok bare én Madonna allikevel, fortsatt. Ja, ja fornøyd med det? Ja, kjempe. Det var Arantxa Takas fra Kristiansand som Madonna. Nå skal vi til nabobyen min, Sandefjord, nede i Vestfold. Vi skal møte kveldens eldste deltaker. Han er 64 år. Jeg kommer fra Tønsberg, og han kommer fra Sandefjord. Han er hotelldirektør og hotelleier, og jeg tror kanskje mange av dere kan gjette hvem han skal være. Han kommer nemlig her. En applaus til Arthur Granerød. Takk. Ja, Arthur, det er godt å få satt seg en gang imellom. Ja, det sitter godt. Ja, men du trener mye, du? Ja, det skal være vist. Ja. Ja, jeg har jo et ritual hver morgen da, som jeg strekker så godt ut som er mulig. Ja. Så har jeg noen sånne spesialøvelser her, ja. En som jeg synes er veldig god, det er liksom den er der. Ja. Den. Det er den jeg... Akkurat den er vanskelig. Ja, den er ikke lett å også, ja. Få inn den. Det er ikke lett å få opp, jeg må bare ta benet over rundt der igjen, sånn. Så, ja, nei, det er jo rene C-momentet for meg, da. Ja. Men du eier et hotell, og, som du er direktør for. Men du hadde en god historie, for du driver og slanker deg litt. Ja. Det er lov å si det. Det er lov å si. Ja. Og da var du et sted som du skulle slanke deg litt også. Ja, det stemmer. Jeg har jo, det er jo noe jeg sliter med. Siden jeg holdt på å si var en liten guttunge. Det var slankelse, og etter hvert som året gikk, og gikk bare én vei, altså oppover. Så var det da... Det gikk ikke utover, da? Ja, det også. Ja. Ja. Jeg var jo med Runa blant annet, da. Da syntes de var litt greier å fly over med, og så fly rundt med. Ja. Så... Ja, var det fotball du spilte der? Var det, ja, da var jeg med på fotball, ja. Runa, de er jo i gang. Det er mulig dette her kommer til å gå bra, kanskje, for Runa i år? Ja, det kan se som litt foreløpig, ja. Men det er jo ikke sikkert. Nei. Men tilbake til det du spurte om, så har jeg jo hatt mine seanser med denne slankingen, da. Ja. Blant annet, så, for noen år siden, så var jeg en liten tur på sykehuset. Så sier overlegen at han kom på den vanlige inspeksjonen som pleier å komme med den vekta av det her igjen. Ja. Så sier han at jeg tror vi nå får sette deg på litt slanking, grannere. Ja vel, tenkte jeg. Det gjør vi det. Nå var jeg litt heldig jeg bodde på. Den gangen så var det da liksom 5 og 6 mann på rommet. Ja. Så de som ikke var så veldig syke fikk lov til å ligge der. Men det er klart at jeg allierte meg veldig fort med dem. Og nå var det jo så at når jeg ble lagt på diett, så fikk jeg appelsin og eple til formiddagsmat.
Og så fikk jeg da appelsin og eple imellom til ettermiddagen oss også. Og så fikk jeg da den skiva med leverpostei og agurk eller sånne rødbeter. Ja. Men jeg skjønte jo straks at det her går ikke. Så jeg allierte meg med gutta på rommet. På den måten så fikk jeg dem til å spare, ta til seg mer, 2-3 snitter. Sånn at jeg fikk kanskje hørt ikke 3 snitter fra 5 mann, det er 15 snitter det. Mm. Så det her smakte, ja, det var godt å ligge på sykehuset. Ja. Så da hadde det gått en uke da, så kom de med tralla igjen. Og der hadde han Granerud gått opp 1,5 kilo. Ja. Nei, det måtte være feil. Det måtte være feil, sa de. Det her vekta var gæren forrige gang. Ja vel, det gikk en uke til, og jeg fikk mat. Ordnet meg til på alle slags måter. Ja. Mellom mat og gutta tok vare på. Så gikk jeg opp 1,5 kilo til. Ja. Det, ja. Og da sier overlegen, vi tror vi får slutte med denne greien der. Ja. Da ble det fermate. Ja. Så det er ikke noe rart jeg ser ut som jeg gjør i dag. Så jeg synes du ser helt flott ut. Og du kommer til å se enda bedre ut etter hvert også, når du skal vise oss hvem du skal være, for du skal være... Luciano Pavarotti. Arthur Granerud som Luciano Pavarotti!
Molto, molto bravissima. Bueno. Det er ikke lett å holde pusten under kontroll her. Nei, det er ikke det. Jeg var litt uheldig på slutten, dessverre. Jo, men det... Vi hørte deg på prøve nå, vet du. Da var du ikke så heldig. Nei, da gikk det bra. Ja, herr Myhre, Trom til fornavn. Jeg synes det var... For det første, flott å se deg. Det er jo... jeg føler meg akkurat når det gjelder dette med kroppslikheten. Føler jeg jo at jeg har litt greie på det. Synes du holder deg i fin form. Stemmemessig så var det veldig likt. Du hadde en flott vibrato, og selv om kanskje akkurat klangfarven litt forskjellig, alt i alt så tror jeg den største forskjellen på deg på Pavarotti er størrelsen på honorarene. Ja, det var en bra kritikk med. Ja, jeg får den si. Og så får vi den kvinnelige... Jeg synes det var veldig stilfullt å se på. Jeg synes det er veldig flott å ha en sånn type musikkstil inni alt dette her andre, som er litt mer pop-fiksert, men jeg er veldig enig med det, mye av det du sier, Trond, så jeg synes det var flott å se på, og høre, ikke minst. Ja, hjertelig takk. Takk til Luciano Granerud, eller hvem var det, Pavarotti, eller hvem det var. Nå skal vi ta en liten brekk her, fordi at det er andre som har noen meldinger å komme med også, faktisk. Vi skal ha en reklame. Og etter reklamen skal vi møte en jente fra Narvik, Marita Havås Olsen. Hun er 28 år. Men for at dere skal få følt med videre på den, så ikke tull og tøys med disse her. Bare la de ligge helt i ro der de er, eller så blir det ikke noe Marita. Programmet blir presentert av Norske Gram. Full fart hele dagen, og derfor blir det mye småspising. Selvsagt er ikke dette bra for tennene. Derfor tygger jeg en del ekstra, fordi ekstra både gir meg en god frisk smak, og dessuten holder tennene friske og pene. Det er derfor ekstra er den sukkerfri tyggegummin som anbefales for tennene skyld. Friskis Grameny. Kroketter med tunfisk for godt syd, laks for muskelstyrke, grønnsaker for balansen og cerealer for spensten. Friskis Grameny er et komplett måltid. Knasende sprøtt, men likevel saftig. Tunfisk, laks,
grønnsaker og cereal. Det er mer liv i en friske skatt. Klinomyn med Polynam. Tannkremen som skånsomt fjerner misfarging uten bruk av harde slipmidler. Misfarging på tennene? Nei takk. Problemer med å holde tett? Mange har problemer med at de tisser på seg, men det går an å få hjelp. Tena Lady inkontinensprodukter absorberer raskt takket være Blue Dry-teknikken. Tena Lady er liten og diskret, og det syns ikke at du bruker produktet. Prøv Tena gratis. Ring 810 02 800. Programmet blir presentert av Norske Gram. Hallo, har du noe veldig nå? Hva skal du ha røyke? Liker du deg? Nei, jeg tar akkurat i dag så tror jeg tar ikke røykere. Ja, det skal det gå bra. Det går bra? Ja. Velkommen tilbake til Stjerner i sikte. Vi er her for å møte Marita Havås Olsen, som kommer fra Narvik. Narvik. Ja. I nord. Det er to fra nord i år. Ja, men Harstad gjelder ikke. Harstad er ikke vennskapsbyen til Narvik. Det er ikke det? Nei. Er ikke det rart at det er sånn Sandefjord, Tønsberg, Norge, Sverige, alle som naboer, England, Irland, liksom sånn, det bestandet skal liksom være litt sånn uvenn, ikke uvenner da, men det er sånn, det er hos hverandre. Ja, det er sånn en erting og mobbing som har vært i fra dagens morgen, tror jeg. Ja. Hvordan er det å jobbe på hotell, er det ordentlig? Ja, det er artig. Det kan være hektisk, spesielt når jeg er på så stort hotell. Mm, ja, du er på et av de største i Oslo, du. Ja. Men du har vært litt rundt og reist. Ja da. Jeg kom til Oslo i januar, og da hadde jeg vært og reist rundt med å jobbe på Sunwing Hotels. Ja. Som aktivitetsvert på dagen, og så show og entertainment på kveld. Okay. Ja, for du er interessert i teater og ja. Stå på scenen. Ja, jeg jobber med teater i mange år. Teater har liksom vært det som jeg har. Ja. Vært mitt hjertebarn, og så de siste årene har jeg funnet ut at ja, kanskje man skulle synge litt også. Ja, ja. Ja, det er jo det er ikke dumt. Det, musical for eksempel, det må kanskje være... Ja, det var perfekt. Mix ja. Av teater og sang. Det er toppen. Ja. Liker du fluer? Ja, jeg liker veldig godt den spanske flue. Jaha. Du, hva er det? Det er så rart, den titelen der. Hva er det for noe? Den spanske flue, hvorfor heter det? Det er teaterstykket, men hvorfor heter det? Det er et pulver. Den spanske flue er noe som... Som menn tar? Ja. Oh, ja. Du har ikke tilfeldigvis noe sånn pulver... Nei, det er ikke. Neida. Ikke noe pulver i dag. Hvilken stemme... Du skal nå synge med din stemme. Men ja. Hvilken stemme skal du etterligne? Hva heter hun? Beth Midler. Marita Havås Olsen som Beth Midler! You
Hei, Marita. Hei. Fin kjole. Ja, veldig lekkert. Skulle du ønske du kunne ta med deg hjem? Ja, kunne tenkt meg å bruke på et julebord, kanskje. Ja, ikke sant? Mm. Gikk fint det her? Litt nerver, men det får man jo bare stå til med. Ja, ja. Bette Midler, er det en slags, er det noen favorittartist for deg? Jeg har egentlig ikke noen favorittartist, men jeg liker henne fordi at, altså, hun søng aldri en sang likt. Det er så mye følelser bak, så det er litt vanskelig å sønge henne også da, for hun har, hun kan sønge fantastisk vakkert, ja. Og så kan hun sønge forferdelig stygt. Jo, men det er, ja, men hva er pent og hva er stygt? Ja. Bob Dylan? Men hun bruker følelser, dermed så blir det vakkert det hun søng. Ja, flott. Det synes jeg du gjorde faktisk. Nå skal juryen fortelle litt om også. Grete? Ja. Så sa du nesten alt det jeg skulle si, du, om deg selv. Men jeg er helt enig i at Bette Midler er veldig, liksom, nesten litt vulgær i stemmen noen ganger, og det kan være veldig tøft. At dette her, den låten du valgte nå, den er litt mer sånn, sånn vakker, på en måte. Og dermed så tenkte jeg, hvordan skal jeg klare å bedømme her, liksom. Men jeg synes du gjorde det fint, og kanskje i starten hadde du litt problemer med tonene, sant? Men så kom det seg veldig mot slutten. Vet ikke, Trond, hva du synes? Jeg tror nettopp det med hvor du setter tonen, kanskje er noe du bør jobbe enda mer med. Nå har sånne ting ofte litt med nerver og sånn å gjøre, men rett og slett at ikke det kan bli litt surt noen ganger, kanskje. Vi takker Marita. Mavås Olsen fra Harstad. Siste deltaker ut i kveld kommer fra Vestlandet. Forskjellige steder der. Han er liksom bergenser. Han er kanskje litt lei seg. Hei, Sten. Hei. Du, ja. jeg er litt lei meg på en måte på dine vegne nå. Ja. For at, du vet, de deltakerne som skal komme og besøke oss her, de gjør en sånn research på, liksom, for å vite hvor de har bodd og sånne ting. Og veldig trist det der med fyllingen. Shit i Fyllingen. Hva gjør det? Ja, det gjør ingenting. Nei, men er ikke du har jo bodd på Fyllingen, du? Ja, men det gjør ingenting. Jeg har til og med vært nabo til en spiller i Fyllingen. Ja, men dere har ikke noen lag på Askøy? Som liksom ligger i sånn... Nei. Ja, kanskje... Ja. Men du, så Brann er laget ditt, da? Ja, Brann er laget. Brann. Det er flott. Brann... Jeg synes det er litt rart at Brann er med i norsk eliteserie, for det er jo... Liksom, Bergen, det er liksom nesten et sånt eget land. Bergen, ja, du vet, jeg er ikke fra Norge, jeg er jo fra Bergen, så... Ja. Men du vet, det er jo utlendinger som kommer inn til oss, da, vet du. Ja. Alle som er utenfor Bergen, det er jo utlendinger, ikke? Ja. Jeg har vært i Bergen noen ganger, jeg har aldri måttet ha pass, heldigvis, men bergenserne er fantastisk fine mennesker, altså. De la bestandig stemning, og vi har blitt litt kjent med deg også, før vi kommer hit nå. Ja. Du er en knakkende god gutt, men, og du sier at ikke du har noen samboer, men du er i godt humør for det. Jeg har veldig godt humør. Ja. Klarer meg uten. Ja, ikke sant? Og det er veldig flott. Når du var liten gutt, så likte du å ha show. Og da var det et eller annet med moren din. Hun sa det om deg, at hvis du ikke snart liksom slutta nå, så ville hun gå fra konseptene. Hva sa du da? Å, mamma, da vil jeg være med. Ja. Så du trodde konseptene lå ute på Askøyet, sier du da? Ja, det trodde jeg sikkert. Ja, ja. Hvis det ikke hun måtte ta denne fergen over til begynnet. Ja, men nå har det fått bro. Endelig. Ja. Det var jævlig dyr. Ja, fin bro. Veldig fin bro. Når du var liten, så stod du også bak døra når du slå opp til deg. Ja. Var du redd for å vise frem... Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde. Jeg tror jeg var for flau. Og... Ja, ja. Men når jeg nå endelig var ferdig, da, så kom jeg jo frem. Ja. Og bukket, og ørene mine stod rett utover knallrev. Ja. Og tok imot applausen. Ja. Du skal sikkert få litt mer applaus etter hvert her i dag også, men da må du faktisk vise deg frem. Du kan ikke stå bak og synge, men først nå skal du opp de magiske trinnene, og du skal forvandles, du skal synge... You can leave your head on. Med... Joe Cocker. Sten Andersen som Joe Cocker!
shoes. Baby, take off your dress. Yes, yes, yes. You can leave your hat on. You can leave your hat on. You can leave your hat on. Go on over there. Turn on the light. Syns du ble litt våt i panna der? Ja, jeg varmt meg litt bort i dag. Ja. Altfor varmt. Stemmen din den er sånn når du synger andre sanger, for du synger forskjellige andre sanger også, ikke bare cocky. Nei, nei, jeg pleier å stemme med det, som ofte sanger. Ja, er det sånn lyd i stemmen da også? Mm. Så når du synger Glade jul, så... Nei, nei. Da er jeg jo litt rolig. Jo, jo. Trond, du har jobbet med John Cocker. Ja, det stemmer det. Det var morsomt, og det var en utrolig sympatisk fyr, men det er klart når du hører den stemmen så skjønner du at det er umulig å få til det uten både røyking og drekking. Jeg husker spesielt en episode hvor altså, han må ha Coronas øl i garderoben, Mexico øl. Og det var ikke lov på den tiden å importere til Norge, så da måtte vi da til England for å hente det. Så disse popstjerne tror at alt går an, veldig mye går an, men ja, hva skal vi si om Sten da? Stemmen synes er dette veldig likt. Det er kanskje jobbe litt mer med timingen, rytmikken. Ellers så synes jeg det veldig rønt. Grete? Jeg sender ballen videre til deg. Rønnsen? Ja. Så nå har jeg hørt en del historier om myre og kokker som er, kanskje ikke egner seg på hverken på eller utenfor TV-en. Men så kunne jeg egentlig dratt dem selv, synes jeg. Men hvis Joe Cocker foruten å være Beatles-tolker, så har han vel vært mest kjent for å være stor balladetolker.
Dette er en helt annen låt, og hvor han drar ekstrem nytte av at han har det som jeg ikke finner noe bedre ord på enn soul. Jeg synes det kommer veldig langt når det gjelder klangfargen. Når det gjelder temperament og engasjement i sangen, så tror jeg du har en del å lære av Sheffields største sønn. Du er ja. Takk for Sten. Joe Cocker. Bergens svar på Joe Cocker. Vi har hørt fem deltakere. Vi skal ha en liten hyrdestund, holdt jeg på å si, til juryen. Det begynner å nærme seg jul. Og dere skal nå diskutere litt, høre hvem som dere vil at skal gå videre til den store finalen 15. desember. Vi får en liten revy. Her står jeg med de fem deltakerne. Vi trenger én vinner. Og den vinneren skal gå videre til den store finalen vår i desember. Desember nummer 15. Og Arild Rønnsen, juryformann, det er ikke bestandig like lett. Nei, altså jeg da, som stort sett er veldig raskt til å løpe til avknappen når ariene begynner å dure ut av kulturkanalen i radioen. Den siste spreken kjøper vi med hud og hår. Og du kommer til å stå som en påla i finalen, praktfullt Arthur Luciano Granerød! Gratulerer! Arthur Granerød som Luciano Pavarotti, Nessun Dorma, før han skal avslutte som vinner, så skal jeg si at vi kommer tilbake neste fredag. Samme program, samme sted, samme programleder, men med nye artister. Og hvilke er de nye artistene? Robin, Randy Crawford, Sarah Brightman, Tina Turner og Jahn Teigen. Ja, faktisk, Jahn Teigen kommer. Takk for at du så på. Ha det bra! Uh-oh.